er jo løst i at farvet vann er sluttet på et ark, og på et eller annet tidspunkt har gjeldvinsleren grepet inn og tatt tak i å stoppe prosessen. Og dermed så skjer det noe spennende, og det blir oppstår noe spennende. De to andre akvarellene ytterst er jo nøyaktig gjengivelse av en fotografisk virkelighet, hvor en del av detaljene er tatt bort. Og begge de to akvarellene er også gode fordi at de viser fjell. Jeg synes det er spesielt gode fordi de viser fjell i sin voldsomhet og et slags lys. Det å male sne er ikke vanskelig. Det er ikke lett. Og det, begge de bildene er noe med å gjennom sne i lys. Og så kan vi se forskjellig lys. Den ene er sneen nesten på det ene fjellet, altså den skrive. Og den andre er sneen nesten på. Så har vi en som er som viser kvinner i tradisjonell form. Litt morsom fordi at hun holder noen bøker som signaliserer noe om at hun viser en slags glede i form.